Dexter åpnet øynene i stummende mørke. «Daisy!» ropte han halvkvalt. Stemmen hans lød fjern og fremmed. «Daisy, hvor er du?» Hjernen hans klarte etter hvert å fokusere mot omgivelsene, nesten lik en radiosender som peiler gjennom statisk støy. Og langsomt begynte han å oppfatte bråket og kaoset rundt seg. Det var skingrende skrik, hese rop, lyden av metall mot metall, brak og smell. Og midt i alt sammen lød et gjennomtrengende, pulserende hyl som lot til å gjenspeile dundringen i hodet hans. Lydene skremte vettet av ham, skjønt han var ikke sikker på hvorfor. Det eneste han visste var at han måtte komme seg bort. Han måtte finne Daisy og løpe for livet. Han forsøkte å lene seg fremover, men ble stoppet av noe som låste kroppen hans. Så jagde en brå, ubestemmelig smerte rundt livet på ham. Det lot til å vekke nervetråden i resten av kroppen, så han kjente smerter fra topp til tå. Hva var det som skjedde? Og hvorfor var han blindet? Han blunket flere ganger, men det forble mørkt. Samtidig tiltok støyen. Panikken klorte ham opp innvendig, og hendene kavet frenetisk foran øynene. Da kom fingrene i kontakt med det myke, elastiske stoffet som dekket ansiktet hans. Han røsket det bort, og følte seg dum da han blunket mot et blått teppe med logoen til Oceanic Airlines. Det var det som hadde dekket hodet hans, og fått han til å tro at han var blind. Det hjalp ham til å huske hvor han befant seg. Han satt på flyet som skulle ha brakt ham tilbake til statene. Det som holdt ham på plass, var setebeltet, som fremdeles var trygt festet, til tross for at store deler av flyet lot til å ha gått fullstendig i oppløsning.